Nordvestnytt tok en tur til Dyrnesvågen imellom både solgløtt og snøhjellinga. Her har Holberg Shipping akkurat fått lagt til med nyervervelsen sin en losbåt som har tilhørt kystverket tidligere. Sindre Holberg er klar på at det er fornuftig å bygge opp selskapet med en ny båt. Ja, det vil jeg absolutt påstå. Dette er jo da vårt nyeste innkjøp, en skyssbåt som vi skal sette inn i tjeneste ganske umiddelbart, som vi bygger på denne skyssbåtnæringen som vi nå har begynt å komme oss litt inn i. Da. I tillegg til den båten som vi nå er ombord på, da, så har vi en skyssbåt til, som heter Skalmen, som akkurat nå er ute og farta litt. På siden til oss her så har vi Aure, bilferge Aure, som var det vi begynte med. Den har vi nå da fått bygd om til avlusningsfartøy, som går på kontrakt for Abyss Aqua og Salmar. Og det er de tre båtene som vi har å bruke tida vår på, da, for å si det sånn. Og når vi snakker om tre båter, så må du ha litt mannskap også, da, på plass i selskapet. Hvor mange har du for tida? For tida? Nei, jeg tenker at det er rundt 10 mann, cirka, pluss minus. Og når alt er i drift, så har vi vel en plass mellom en 14-15, ja, noe der omkring med ansatte, da, på sommerstid når det er fullt kjør, da. For det er hovedsesongen vår, både for avlusning og skyssbåt, da. Sindre Holberg, han er bare 23 år, er nyutdannet styrmann, og har sin unge alder til tross satsa stort på eget rederi. Nybåten har fått navnet Baholm, en båt som har vært godt påpasset til kystverket. Maskinrommet er ikke noe unntak i så måte. Det her er jo da maskinrommet på nybåten. Her står det to 880 hester M2-maskiner. De gir båten et oppfart på oppimot en 30 knop, så det er i aller høyeste grad en skyssbåt. Veldig trauste og gode maskiner til her. Da. Baholm skal brukes til skyssbåt, og båten med mannskap er klar på kort varsel hvis det er noen som har et oppdrag på lur. Nei, for å si det sånn, hvis noen ringte meg i dag og spør om vi kunne gå, så har jeg gått. Den er tilnærmet klar for drift. Det vi skal gjøre er sånn småtteri, sånn så maler han og få han ut av losbåtfargo og over i Holberg Shippingfargo. Men det er ingen hindring for å kunne ta noen oppdrag, for å si det sånn. Og så er det litt artig å se inn i Dyrnesvågen her vi nå ligger rede. Du har to båter her nå, du venter en på vei inn akkurat nå. Vi har en snurrebåt som ligger, og vi har en asfaltbåt. Nå er det litt artig å være i Dyrnesvågen, Sindre. Ja, det er artig å være fra Dyrnesvågen, skulle jeg si nå. Det er travlige tider, og det er artig å se at det blomstrer litt ned her igjen. For går den et par år tilbake, så var det jo tilnærmet dekt. Mens nå er det opptatt på alle kajer, og det er god stemning nede her, da. Så det er veldig kjekt å se. Og så blir det kommer cruisebåter i år hit også, gjør det ikke det? Ja, i år får vi tre anløp. To stykker faktisk den 19. mai som og dan, og så kommer den 12. juni. Så det blir spennende. Vi har god erfaring med det nå fra de siste årene. Og det bruker å være en populær event både for dem som kommer og overfører smølaværingen og så. Det er jo ikke dagligdags for å si det sånn. Men til vanlig så har du flyttet til Trondheim nå? Ja, jeg holder hus i Trondheim. Samboeren min studerer på NTNU. Det tenkte jeg at det var greit å slå følge og stortrives i Trondheim. Så nå er jeg litt overalt egentlig. Jeg har kontor i Trondheim også. Og så er jeg jo selvfølgelig en del hjemme her og kjører båt og er med på de oppdragene sine. Ja, jeg er jo tross alt utdannet styrmann, så jeg må jo prøve å bruke utdanningen til noe.